bish. Jeg har to... Nei, men det er en ting da, jeg kan deny henne, så jeg kan bare pushe meg bak til turret. Herre, gode gud. Han sveiner da, det vil han. Ja, han er... Kråkemann. Han sveiner. Var ikke det hjelpen som måtte ha Ryze før? Hæ? Hva som skjedde med det, jeg har blitt nørfa eller noe sånt? Hvem? Ryze er ikke nørfa. Ryze? Nei. Ryze er syk. Ryze er bistopplig. Hvis du spiller bra nok, så kan du pisse på noe trynda med enda. Faen, jungle. Det er ikke det jeg kan pisse på. Vi regner med at det går blue først. Kan du se? Ja, prøver. Hvor er det på topp, sa du? Er det vent da, hva jungler det er? Jax. Jax, ja, han starter sikkert blue. Mest sannsynlig, skal du si meg 100% sikker da. Nei, det er akkurat det. Men vi får bare sånn. Nei, mest sannsynlig da, for han bruker en del mann. Det tror jeg kanskje var fint, så det er for faen. Jeg glemte jeg hadde den på smakken. Ikke Ranger. Ranger, ikke en plan av den. Skal du velge enkelte skill for å ha på smakken? Ja, ja. Kom jeg stjeler, altså. Det gjør du inn på Instagram. Nei, bare gå vekk, Hush, hush. Gå vekk, jeg tar den alene. Fine. Tror jeg knall har du? Ja, jeg er det. Knall har noe som kan, tror jeg. Og så gjør vi slik som dette her, jeg. Filmer du, Robbe? Ja. Hva ordner dette med lyden, da? Tror du? Fasting, da. Det er jo noe Egnall har det. Ja, det er Shaco med. Eller han er faktisk ganske squishy, egentlig. Hva? Shaco, bilden jeg går, er ganske squishy, egentlig. Er du jævla squishy, så blir du lika jævlig lett, ja. Men, fy faen, så du skadet. Ja. Hva du sa? Skal jeg bygge mana, eller skal jeg bygge bilden? Mana. Mana. Du bygger... Bare første bekken nå, så skal du ha det i Tear of the Goddess, hvertfall. Og så skal du begynne på Rod of Ages. Her er det Warda. Det er Archangels der, for Rod of Ages er det to items som du må få ferdig. Ah. Og boots. Jeg gir ikke ta ut den. Fy faen, så er jeg jo et legge for henne. Herregud. Mindre han driver og teker redden min, så. Jeg pusher den, ass. Nå gjør jeg sånn at Swain mister faren, så det pusher inn turret, ass. Yeah, bitch, what you gonna do about that? Hva faen, Swain, nå? Jeg vet ikke. Traff den, ass. Jeg vet da faen, jeg hvor han er. Vi får også her, ja. Fight like ram. Nei, bare... Hei, Stene, det blir nå bare en full farmløp for meg. Report Riot for reconnect. Ja, connection problem, så. Oi! Åh, jeg dauder deg nå. Jeg kikker ass nå, Swain. Han er stønnende. Nei faen, hva jeg gjør? Nei! Fikk hun på din nappen med også. Helvete. Ja, fikk poeng, nei. Jeg kommer topp snart, Joachim. Du er vel dobbeltvenn din, ikke du? Ei? Nei, Joachim. Fy helvete. Hva var det med du spurte, eller? Joachim! Nei, jeg er dobbeltvenn. Ok. Kjem opp... ...ny. Bare en... ...flyk på noe med dobbeltvenn din, når jeg kommer. Ikke hva sa jeg for meg. Ok. No. Bare gå på nå.
Forbanna krokehår. Jeg tenker at disse sa at det gikk bra. Hva hender Ruben? Han jackser da. Det dør sikkert nok da. Nei, det gjør det. Jeg bare makser kue for å rase nå. Fitta. Åhåhåhå. Fy faen for lov han er. En kue til noe så han dør. Oj fan. Där har jag ju. Åh! Oj ja! Style! Oj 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 oj. Det kom bort ut med en massa kills. Jag har back först, det är helt tomt på mana. Jag tror att bara vänta på jag skulle få något mana till att ge en bombs på mig. Jag fick akkurat det här bombet då ju på och slapp ner med det. Det var bare... Nei. Det er så... Kjøpt meg litt mana regen nå, så jeg kan enda komme og ganka bort snart. Ganka bort? Da er vi dobbelt gankers. La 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 la! Heia, Leona! Heia! Ikke war da! Nei. Nå er snart level 6, eh? Nå kan jeg wave... Du går på nå, da. Hvor lang er du inn? Men nå er jeg jo på alene. Ja, det er jeg. Jeg kan faktisk ulte ned på lane da, nesten. Jeg trenger bare å gå litt ned. Jeg nå nesten over hele mappen. Ah, ja. Bare gå på. Homo. Ja, jeg må ha neste blur utenfor. Det er for å rase ut han her. Pitte! Ta da. Ha da. Ikke med han, Jax. Ja, Jax. Nei! Okay, jeg gikk på vår. Ohohohohoho! Overlevd så vidt da. Må spamme Q-en din, Joachim. Mobbs med? Vänta, har du köpt Hero Codes? Ja, för att då får du mer mana, då får du mer damage. Varje gång du kastar ett spel, då får du mer mana. Oh. Du har increased the maximum mana din med, säg med 2, är inte det, eller 4? Jag tror det är 4 det var. Tror jag går toppen, du är rätt. Jag måste bli med. Nej, jag är ultimate. What the fuck? Ja. What the? Fuck your sister. Ah, he know! Ah, he know! What are that? Du. Gå på nå da. Nå? Heia, Stegen! Heia! Åh, stakk du av, lille pingle pysen. Hei, der er en bly. Kan jeg få bly buff snart? Skal Nikolas ha bly? Skal han ha bly? Jeg må bare få noen mana, så kan jeg gå ned igjen, så bare jeg trenger igjen. Jeg er sikker på at jeg kommer til å bli litt sånn spå for banen. Lol, I was reading chat, I didn't see you, Shaco. Tell you through. Kan jeg få bly, Ruben? Nei, helvete heller! Faen, en jævla løk-mums! What? Faen, jo kjeft på meg. Sug best far din, sug best mor din, og så bruker vi EEEE! Nei, niks! Faen! Jeg ser ikke om jeg slåss, slår jeg? Ja, vi flere. Ja, ferdig nå. Kjapt i dag. Faen, dette der var godt for. Vi går bort da. Vekk fra minions da. Han har fyren ser og healer seg noe jævlig hele tiden, synes jeg. Kan han trynda mer? Det er ikke så standard trynda mer. Han er en ability som healer han da. Og så er han
Och så brukar han som regel att bygga lifesteal också, så är... Och så når han har level 6 och han abilities igen och är dödlig i 5 sekunder. Eller att han kan inte detta ner om en HP. Ah, fan. Väl. Åh oh, nej, du spelar så dåligt! Ah! Det är så aggressivt. Rapen har svarat. Nej! Fan! Jag driver inte denna mig. Jävla pussy tactics. Åh fy fan är det då? He ran away like a little girl shit. Bow bow bow. Ja ja. Ja ja. Mhm. Yes yes. Ja, Lucy han är inte här. Nej han är där va? Ja, ja. Jag drar på den. Jag tog fingrarna mina upp i anusen och så slickade jag på den etterpå. Och Swain blev i alla fall gott våldtatt här på mitt. Okay, ja. Jag sticker mig lite! Vad i helvete Luna på sånt då? Oh. Jag känner! Kassus! Kassus! Jag kände inte plötsligt bytte Leona Lucian plus. Är han nog bort? Gå på nu Leona. Åh oh, herregud. Aj fy fan. Don't hold me up. Ja, han fyller vad du. Vad är det bra Ruben? Oh, Jack. Klar Jonas Swain? Är han? Ruben? Har det... Inte rätt då, men har det en HP igen? Ja, jag tror att han inte kan detta under en HP på 5 sekunder. Det är så här styrt. Jack! Jag ser det då! Fan, det tittar mig på en väg! Fan! Klart du tar Swain, Ruben. Han vill ta vara med, Jack. Klart du tar Swain, Nikolas. Jag kickar ass nu. Men se fan, det här skjuter. Det är dess 4 då. Jo, okej. Nej, se fan, det är 4 då. Tycker du inte mig? Nej. Brem! Det är väl dig då. Brem! Skjuter fint. Är fint och fint, det? Ja, jag ser det där. Vad fan du gör 0-5 fuckings 1? Hej, Tim. Ja, jag ska dräpa nå Tryndamere. Hej, jag Tryndamere! Ska du ha kökt mig idag? Nej, väl. Men, jag vill ha det nå. Men. Shaco, please. Jag tar till mot vad nåt när jag till mot. Oh nej. Bounce away. Gå väck! Åh, nu var det mycket dåligt. Skulle ha träckt mig, va? Jaja. Hon dör nästa gång. Take a turret, no stop! Vad gör du igen? Det är så skit ability då. Fan då. Ja, fuck.
Skal det bli? Hallo? Hei. Njæ! Da tar jeg din assistente der borte. Oh, you like the fuck? You like the fuck on my ass? You like the fuck? You like being that bitch? You like being a dead bitch? Jeg tror jeg backer off, jeg tror han. Er det en i busk? Jeg føler på at han Jacks kommer snart. Å, der kommer han, ja. Snakker om sola. Nei. Slutt opp! Pass på topp. Han fine nydelige, så bruker han fine ulten din. Han som bruker han cheater billet igjen. Ja. Hva er det for da? Det er ikke cheater billet i rammen, det er det du kaller en cheater billet i, så det. Det bare skulle gjøre det lett for deg. Hæ? Ja, han var i 5 sekunder. Ja, den var i 5 sekunder, så han cool den. Der kommer han. På sånn nesten 1,5 minutt. Så det er når han bruker den, så må du bare trekke deg vekk fra henne. Jeg har brukt dobbelt for en del fra henne på. Ja, bare gå vekk fra henne, og så venter til den går ut. Prøv å bait nå, Ja, den har støkt ikke som folk har mot. Og... Jeg kan baite den ned i elva. NEI! Flasher den jævla fitta! Bare jeg står der som en... Bare står der helt vanlig. Jeg kommer med en god. Jeg er bort nå. Han er i busken nå. Jeg kjører. Kom igjen, Bård. Vi tar ned Leona. Hei, jeg går og tar red buff, så kommer jeg med en god. Bare rope den kvart hvis du sliter. Ja, ja. Hvordan kommer nå? Svein. Ja, jeg kommer. Bare bait nå. Opp. Bruk dobbelt venning på da. Jeg har aldri brukt den. Da bruker du bare alle spelsene dine. Alt du kan. Jeg fikk noe gull for dette der. Ja, du fikk meg sist. Ja. Oh, get outplayed, bitches! Oh my god, oh, det var fint! Åh, pikken min! Du, nå synes jeg du skal ta roene med språkspikken her, altså bestemor vil ligge og søve. Åh! Ha det da! Åh, stekker, jeg kikka assen her også! Du var flinke. Åh, faen, dette var godt. Triple kill. Clashen i busken her, så visste jeg kom til å komme til meg, men så jeg bare ulke opp det. Let's do this. Åh, det var satisfying. Ja, da fikk dere noen assist. Vått da. Ja. Det er flott. Åh, fy faen! Åh, homo! Åh, satan. Jeg er på vei ned nå. Jeg rekker ikke det. Nei, du. Du er på vei ned nå, du er sånn nesten med basa. Jeg kommer, Ruben! Nei, faen. Jeg sa jeg er på vei ned nå, sa jeg. Ja. Ja, jeg kommer her nå. Litt bæsj. Nei, for hvis du ser deg bort, så kommer jeg og dreper. Men jeg har fått enda mer damage, så det er... Jeg har nesten 3000 gull. Bæsj deg, Jokka Kim! Ja, kom igjen! Det er her, kom her! Dobbeltvenner! Jeg er her! Bare ei! Åh, se utenfor da! Helvete! Jax! Åh, faen! Jeg fikk noe Jax! Aik! Jeg drepte jenter her opp! Det var ikke verst, dette! Faen, det var dårlig, Tommy!
Plutselig sted han bak meg, vet du. Jeg brukte opp, det spillet jeg kan bruke til å komme vekk. Nei! Det er kassaspill som er litt dårlig og sånt, tror jeg. Trekt. Etter om du vegger, skal det være da? Nå kan du faktisk gjøre ferdig Archangels der. Og så kan du bygge Frozen Heart. Eller du kan faktisk bare bygge Frozen Heart med en gang hvis du vil det. Det gir deg armor mot den av Tryndamere. Defensive steps. Hva heter Sarve? Frozen Heart. Så bommer jeg. Og jeg får så mye mana at det... Flyr vi oppe. Don't hold me up. Nei, jeg skulle ta den andre veien. Sånn illusion. Ja, nei. Det er noe. Oi, fitte. Jax. Han liker Jax. Å, faen! Forbanna fuglekuk! Det då, Ruben. Spelen är rätt tufft. Ja, det är tufft, men det syns... Ja, jag är rädd för datamaskinen min. Jag är rädd för pulsen min. Ja, bryt ut kyss. Knock i tå eller något sånt, det. Hä? Knock du är tå. Nå dør du. Jeg tror jeg slått ut av ledd. Jeg tror jeg faktisk slått ut av ledd! Er du slått tår ut av ledd? Hvor lei! Hva da, jeg klikker i stedet. Er du seriøs? Why? Men det trenger ikke noe vær. Å, vi må... Jeg får nytte nytte enn det. Åh, fy faen! Åh, slått av sitt allerede med Rage 5 av de! Åh, fy faen da! Åh, fy! Jeg blir ikke med å bade likevel, Ruben. Hvorfor legevakter du nå? Nei, faen bra, du tog opp veldig skrevet, faen min klarer jeg ikke veldig større det problemet. Å faen, nei, han kom seg vekk! Nei, faen min, kom nå Ruben, spørs om tonen. Oi faen, her kommer mange folk. Jeg vil vekke, vekke. Jeg vil gjemme bakna bort. Har du kommet hit da? Kom da, kom da. Nei, hva heter det? Å, spør. Boof? Jeg vil være med. Boof? Det er ikke vits at jeg kommer opp en gang. Kjem du bare, trallalala. Wow, Joakim fikk double kill. Dubbel kill! Ej, pro. Ej, pro. Ja, get carried, man. Vad är det för killer då? Ja, men... Det var så jordämmet. Det var nog... Var nog saklig med det. Lite arruber också. Jag sämt ut orben min. Nej, så gjorde jag jobben. Skjöt en ku. Var det allt du gjorde? Og så har jeg sendt ut alle spelsene på deg. Jeg tok level 6 ability med deg. Kan jeg vært noe snart skal jeg drepe noe, Svein, hvis han blir? Åh, jævla pussy-fitte! Jeg må ha blubbet. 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 Jeg burde stikke fra deg nå. Nå skal jeg ha det kjekt, nå skal jeg fly over veggen her. Du er ikke. Hihi! Ah, fuck deg. Jeg kommer. Åh, fikk hun. Kjem mot deg. Der da. Åh, faen, og Jax også! Ja, sa han det. Faen, jeg fylte meg. Jeg skal få igjen. Nei, jeg er mer mana nå. Nei, jeg er mer rape nå. I'm gonna wreck your asshole.
Har du den abilityn där igen? Hellstack, seriöst? Ta fix tar du. Jag ger upp mitt life. Vad i helvete du då? Är Harry? Åh! Nej! Nej! För fan! Åh! Jag pushar en plats. Bästa push på en person som tidigt. Ja, hvordan går gutta? Her er dere fint. Nei, det går ikke nei igjen. Fy faen i helvete, jeg kjønte å... Spruten er neger. Det var jonglere, jeg. Ja, da blir jeg litt spinn på meg, ja. Da blir det enda mer wreckage. Var pust du nå, Joakim? Hjelper ikke å groupe mot en 6 for deg. Jeg kjenner derfor slapp fra deg. Der var deg. Der var deg pinere. Ja, men er. Smak. Kom og ta meg da. Fann, hva gjorde jeg? Du hoppet tilbake. Jeg kjenner å spinne av øyen der. Jeg, fy faen i helvete. Kan ikke vi frem igjen, nei? Duckle, please. Faen da! Jeg lukte da. Nei, jeg vet ikke hva det to siste item som skal være. Eller Void Stamp må være der ennå. Jeg har litt lyst på Ull of the Ancients, men jeg har også lyst på Sonyos. I want all the items in the game. Er dette en sång? Ja. Jeg skal ha det. Hallo, Stigen! NEI! Hvis du ikke dreper han der, så slår jeg deg. Nei, kom! Er det en til på meg? Ikke ja, der er opp. Det skjer ofte at det er to stykker som slåss mot deg, Joakim. Det er veldig vanlig. Det er ikke kult, for jeg kan ikke ta egen en gang. Nei, men da må du gå opp mot oss, da. Du kan ikke ta egen. Å, faen! Hjelp meg, faen! Bak! Bak deg! Nei! Faen, jeg fikk noe dummest vennen min! Du fikk killen! Ja, du. Ja, du er satt ut et minefelt, da. Bombefelt. Minefelt. Det heter Hex Explosive Minefield, takk. Takk. Du sagt meg, Dick. Du tror det er ikke heller sånne skjermpakker på komplett. Hva skjermpakker? Nei, hvis han flere skjermer, så fører litt tilbud på den. Det er det sikkert. Ja, det er det sikkert nok. Fara, skal du kjøpe mange skjermer, sånn at du kan knuse deg? Nei, skal du kjøpe... Hva skal du kjøpe for? Nei, Joakim, man må finne plass der jeg selger reservetå, han hvertfall. Ta nå nå, Joakim. QWE og kom. Styr. Kom hvor du! Joakim, du skal ha drev da! Hei, du! Kill it before it lays egg. Nei, fuck it, jeg må backe. Ja, nå dør du. Nei, det er jo der. Høy, der kom katt det. Hvor homo er for?
Hon stack på topp. Nej, så springer inte där. Hon måste chase så långt. Det är koselig, jag är junglar. Åh, herregud. Det är koselig, jag är junglar. Åh, god. Har du lyst til å prøve jungle da? Nei, jeg har lyst til å prøve jungle, Joakim. Jeg har lyst til å prøve jungle, Joakim. Jeg har lyst til å prøve jungle i 2 sekunder. Ja, det var knappe 2 sekunder. Herregud. Nei, du skjønner det. Jeg er 2 små skjermer, så jeg er 1 stor en. Så det er at jeg vurderer om jeg finner noen sånne pakker der, selger 3 store med sånn feste på. Ah, ja, ok. Det er greit. Det er greit! Det piner deg greit! Hey, kjømme like a jungler! Kjømme like a jungler? Feiler flashen sin! Jeg skal caste nå. Ta noe drag igjen, du kan se her. Nei, ikke. Ah, ja. Nå skjøtt meg. Hvor i helvete du kommer fra? Ah. Nei, Joakim. Nei, jeg er så klart. Nå må du bare skjøtt. Nå kan du oppgradere Archangel-steffen din og få... Seraph's Embrace. Nå får du mye damage. Oh! Oh! Ah! Fish! Hatt en kul spel! Jeg er vekk fra dem! I got the kill again. All the kills. You bitch. Kill stealer. Kill stealer. Why do you want to fuck that out? Stop the kill stealer. Slut oss. Jag ska leva. Det har du gjort för. Ja, det har du gjort för. Ja. Vad är det för då? Jag har piss på honom. Jag kunde se köpa den här Seraph's Embrace då. Nej, du köper Archangels där. Och då har du full stack av dina tier din. Så den blir byggd av, så blir den uppgraderad efter Seraph's Embrace. Och då ger du en aktiv på den, så ger det sålt också. Oh, ja, men det är helt enkelt. Vad är det här då? Det är AP och mana och tafan och... Kom här den här då. Ja, ni är ett aktivt... Ett skjold, hvis du trycker... På den itemslotten du har Seraph's Embrace på, så får du ett skjold i ett par sekund. Ganska stort skjold. Baserat på maximum mana din. Nu borde du bygga... Det är en kittel. Här är Tryndamere. Dra in i skogen och Jax är bakom. Där har du. Ja, han har en Dying Rage. Det är dritig att chase. Där kommer han, där kommer han. Han klagar mig drit länge. Han är fjuren ska jag vara med. Oj! Det var... Han kör bakdrag i Jax. Det er en ace den der, det var ikke en ace. Nesten, det er bare Tryndamere og Swains leve. Beer is good, beer is good, beer is good.
ta en låt. Attack damage, det gäller inte som ranger där, eller? Ja, det är på basic attack där inne, men du ska ha AP. Man drar bild på honom. Nej, vänta. Bygg dig Banshee Swale, du får... Nej, vänta. Nej, det tränger inte du. Vänta, jag ska... Jag måste tänka lite. Tänker choppa det? Ja, jag höll på så fort jag kan. Bygg dig en... Iceborne Gauntlet. Nej. Jag häller att bygga Lich Bane då. Då får du faktiskt... Då får du... Efter kvar ability du brukar, då får du en... Då får du en sån buff, så... Basic attacks här inne. Okej. Okay. Så du skadar extra mycket på basic attacks. Nej, vi är en dejt. Rätt efter den här bilden. Tre. Vodka is number one priority. Yes, yes, yes. I agree. I agree. Fan, du är här också. Hur ska jag nå? Just like so. Rikåla då, kan man inte göra med? Ja. Det vet ju du av med det. Vår bot är dröppet så gäller Angel Bull. Nej, jag ska bort och dröpp nu. Homo! Lucian! Jag är på vägen bak nu! Ja, fan, hur skadar jag? Han är Lusan då. Lucifan. Look, I have a shield too, bitch! Bridge! Hey, you wanna stop something with me? Hey. Hey, fokus då. Hey, fokus då, bara på slott upp som talar nu. Jag vill ha Flogus och landa på mig! Men Jorga! Dömrådis Floge! Ja, du vet vad jag säger. Inträndar i underbränna. Ja, för okej! Flogan hoppas ifrån. You wanna suck on my dick? Yes, yes, yes. Oh, you wanna suck my cocky cookie? I'm sorry, what? Det fan, det här kanske är perfekt då. Hej, Hans Luna! Ja, det då. Aldrig chase. Går upp pissa topp. Aldrig chase. Fett då. Go, let's go. Fan då. Fy fan. Nej, you're on your own, you're on your own. Fuck's sake. Varför dina funkar då? Varför kan han... Varför har han full speed efter att det trappnar med dina? För det är han ju galet. Han är jävla mycket movement speed, han är 447 movement speed. Och de andra är rätt upp under 400. Där är... Nej, jag är 482. 70% movement speed på den där tingen. I don't know what to tell you. Jocka, Kim! Ja. Bra, det är hit. Sen så kollar min tjock. Hej. Råbasen och gejt kör med. Ja, du hej han. Ta ulti och så bamsar han. Hej! Payback is a bit. Vi kommer till basen. Nej, pass det. Nu kommer Jax. Nej, men kollar du mig?
Ah, ja, han ville ikke ha deg. Takk til. Han bare sto der og så på. Ken? Dex, han gikk rett åt menu. Crits for days. Jeg har lyst på Baron, jeg har noen andre lyst på Baron. Ja, det kan faktisk da, bra. Baron? Mm, bare ward opp her. Oi, fitt, der var han. Jeg har sett ut ward her, og så... Ja, der. Det er bra. We got them damage. Og så skal jeg gå og sjekke om Blu-buffen der opp. Det er det minst. Hvis den er det som jeg har. Ja. Oh, det var nå. Perfekt å drepe noen av det. Du får en jævlig damage buff. Kom, kisse, kisse, kisse! Heia, homo! Å, du steg, du. Han skal ikke overleve! Nice shot. Get dunked! Å, det er ikke dig. Ja, ja, ja. Au! Hva er det du driver med? Jeg har lyst til å runke meg selv. Oh, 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 oh. Fy faen i helvete. Å, det er et liv igjen! Den er på stand nå. Nå er ikke han lurt noe annet. Nå er ikke han Gea lenger. Jeg tok den ned. GR? GA, Guardian Angel. Du sa GR? Ja, sånn at hvis du dreper noe, så kommer han bak igjen. Ja, jeg vet hva den er, men du sa GR. Nei, jeg sa GA. Du har... Du hørte ikke på det en gang. Nei, du sa R. Det var da vel, da, hvor du skulle skyte. Ah, fuck it! Skal du ha det sånn? No more illusion. Et helt minutt, faktisk. Are you fucking SRS? Det er russet. Oi, faen. Nei, faen! Faen fikk det. Jeg ser en stig ability hit. Hva? Hit ability. Hva er hit ability? Ja, det er han. Ja, hit er det. Jeg sitter så den våre bønene. Yes. Har ikke vært på den hit ability. Fuck it. Det sa jeg så fint. Yes. Illusion er ikke GA på Ison, så det er ikke noe problem å ta han med nå. Han ble litt sjokka over denne damage'en min. Faen, han forventet en full bilde av Ziggs med baron. Jeg kjøper for mer CD'en. Hvorfor jeg gjør så fort? Vent da. Bygg deg en Banshee spell. For det er kanskje en hjelpe, ellers må du... Ellers kan du bygge deg en Rondo in 2. Eller kan det skade mest for deg? Sjekk på det. Sjekk på den death recapen din. Jeg skulle gjøre det, sitte litt i fyret. Bare tenk det du sa jeg skal i. Ja, men bare sjekk på death recapen din. Kan skade mest for deg, skal jeg si hva du skal bilde. Jo, hvor finner du den da? Det er midt på skjermen din, litt oppe midt på. Åja, der ja. Bare magic damage da. Ja, da bygger du Banshees ved hvis det er magic damage. Hvis det er physical damage, da bygger du en... ...Rondu in zone. Ikke vanskelig gane det. Takka ned mot midten, kanskje? Tenk han gjorde. Nei, jeg skal ha disse her. Åh, oppe. Nei, nede. Held på bekken.
Jeg driver og splitter mot oss. Oi. Faen, jeg gjorde noe feil vær her, jeg. Come on! Super minions. Ja, push top knock 2. Så tenker jeg å ha en board og take med. Nei, for faen i helvete, nigger homo kuk punk. Oh. Han døde. Joakim, fortsette push. Se, jeg har bildet inn der. Fortsett å ta ned minions og prøv å vente på minions eller inntil jeg kjenner noen og stek ut ånen der. Trenger jeg inntil å krepple skåne. Åh, faen! Faen, klarer jeg ta den da? Ja, ta den. Der er den. Nei, her vet du da, der er den du. Jeg tar ikke. Ja, bare fikk. Perfekt. Bare back off du også, Joakim. Back. Han som døde. Gå inn i bussen der og trykk på B. Bare styr stille. Pappa springer noen nigger der. Der kommer han trynda med. Som jeg sa, kom til å komme, og nå må du defende. Helt annet, har Ruben spawnet om 9 sekunder, det er bra. Prøv å beskytte inhibten hvis du klarer det. Nei, det er ikke vits, det er 4 mot meg. Ja, han gjorde ikke mer her også. Nei, dere må ta... Nå kommer han, Ruben, da. Jeg kommer om 30 sekunder. Bare prøv å holde tilbake minions, så godt så dere kan. Kjem jeg straks. Å, da har han gjort det. Hey, one shot, OS. Hva er det noe gøy da? Ok, skal jeg prøve å drepe deg før da? Nei, jeg klarer ikke. Jeg spørger. GG, fuck you. What? Det er en piss, forbannet for meg, for jeg slapp deg hele game.